Hei, jenter. Nå er jeg i Gaeta. Det er jo den stranda der vi bada når dere var på ferietur i Italia sammen med meg. Og da tok vi bilder på den borgen som er i bakgrunnen av bildet her nå. Så er stranda vi bada, den er der borte. Og så ligger den byen da, innover sånn. Og så er det båter som er ankra der ute. Så jeg tenkte at jeg skulle stoppe her også. For her har vi noen felles minner fra. Det begynner jo å bli en stund siden. Det var dagen før Elinor fylte 6 år. Og så reiste vi. Etter badinga så reiste vi på andre siden av fjellet her og spiste is, tror jeg. Ja, nede ved havna. Og så reiste vi hjem. Og så fikk Elinor gave på senga. Jeg tror det var noe som penal, tror jeg. Jeg tror han til skoene. Ja, det var penal. Og så fikk han kake med lys. Og så sang vi sangen. Og så hadde vel Elinor på samme dagen, ja, vi dro og bada da, tror jeg, men i det bassenget. Og så hadde Elinor sånn skyggeshow med lommelykt på soverommet. Så jeg har det med deg. Besøker gamle trakter der vi har vært. Jeg var jo på stranda i Marielyst også, og tok video. Jeg håper dere har sett den. Jeg er litt sliten, for jeg har seilt veldig langt. Men det går veldig bra. Og her så kommer jeg til å blåse opp gummibåten, så kommer jeg til å svømme inn. Og så kjøpe noe bensin og noe greier som jeg trenger videre. Men det tar jeg vel i morgen, men nå tror jeg jeg tar bare og så tar det litt med ro, og så tenker jeg på dere, og håper at dere har det bra.